Surprise alle sammen! Nå har det endelig blitt 4. desember. Jeg er super happy fordi jeg slapp å faktisk få vondt i går. Det fikk da i stedet for min kjære Alv. Som vi skal kalle Alvin. Det er kult. Fornøyd? Ok, Alvin. Vi kaller Alvin. Vi skal jo selvfølgelig åpne nye luka i vår 24 Days of Pain julekalender. Så igjen så håper jeg jo at det er Alvin her som får litt vondt. Men jeg er stygt redd for at det kan bli meg denne gangen. Vi må se, tar du den ut. Luke 4 åpnes nå. Oi, her ligger det et tilbud. Oi, oi, oi! En Armalite M15 Carbine Sportland julepakke. Altså, riflevegg, magasin, batteri og lader. Så før prisen var 1866, nå får du i dag får du den til kun 1499. Hvis da meg og Alvin tar utfordringen. Så skal vi se ikke det. Her står det sjonglere. Og så er det to impact-granater. Ja, det kan jo bli spennende. Vi tar utfordringen, gjør vi ikke det? Vi gjør det. Ok, men da må vi bare rigge oss klar. Takk. Da har vi rigget oss opp med litt sikkerhetsutstyr, masker, handsker. For husk det, sikkerheten er veldig viktig. Selv om det kan gjøre vondt, så er det viktig at vi ikke skader vitale deler. Sånn som øyer og sånn. Nå skal vi da hive frem og tilbake disse her granatene her. Det er softgun-granater, helt nye, akkurat kommet inn. Så, ja. Jeg må huske å ta ut splinten. Ok, er du klar? 1, 2, 3! 1, 2, 3! Ok, da ble det tilbud på dere igjen her, altså. Så snakkes vi i morgen til luke 5.